Denne uka er han ute med selvbiografien. Går det til helvete, så går det til helvete. Lotepus har vært travel med boklansering den siste uken. Og det er kanskje ikke så rart at han er opptatt av promotering og salg, for i boka forteller han om tunge år da han gikk konkurs. Det er mange som sliter litt og sier at faen, jeg slår meg konkurs, men jeg kan bare trøste dem med at de vet ikke hva de snakker om. Jeg har prøvd det, og jeg har ikke tenkt å prøve det en gang. Og i dag ser alt annerledes ut. Nå er jeg alt annet enn konkurs. For skattelistene fra 2015 viser en inntekt på nesten 3,5 millioner. Og da kan man jo bare tenke seg hvordan farmenåret 2017 vil se ut. Er det mye penger i omløp? Det er alltid en del penger i omløp, da. Men det betyr ikke på omsetningen. Det er hva du sitter igjen med som betyr noe. Men all jobbingen har også kostet. For Leif Einar fikk ikke vært mye til stede under barndommen til sønnen Stian. Også jeg spyttet i støvelen din en gang når du skulle reise på anlegg. Jeg ville ikke at du skulle reise. Fint gjort. Ja. Jeg tror ikke jeg har sagt det før. Jeg er jo på anlegg. Jeg jobber jo i vekk i tre veker, hjemme i to dager, og vekk i tre veker, hjemme i to dager. Så det er klart at jeg har jo vært vekk i stort sett når han vokste opp. Da. Og eplet har falt langt fra stammen, for mens Leif Einar var skolelei, har Stian studert statsvitenskap og russisk. Hva er det for noe? En liten lommeordbok på russisk. Russisk, ja. Jeg forstår jo knapt hva de ser nede i Oslo, jeg. Hva har du lyst til å lære deg da, pappa? Nei, god dag. Privet. Privet. Eller dobridin. Dobridin. Så da språket mitt ligger litt nærmere russisk, egentlig. Jeg kan kjøre gravmaskin. Ja, du er jo ikke flink, da. Nei, men jeg kan jo i hvert fall kjøre også. Ja. Det kan jeg. Flytta også. Men selv om Stian sin utdanning har kostet... Utgiftspost. Så har han gitt tilbake med veiledning på sosiale medier. Vet du hva Instagram er nå, forresten? Ikke helt sikker da, men jeg har jo råpapir og blyant jeg, da er driten i heller. Jeg har vært med og hjulpet å bygge opp plattformene da, spesielt Facebook og Insta. Men om Stian har arvet farens pengeteft, gjenstår å se. Jeg har ikke gitt så veldig store resultater foreløpig da i så fall. Men jeg er sikkert den dyreste ungen du noen gang kom til å få. Ja, du har ikke vært billig sånn sett. Snikende inntekter og løpende utgifter hadde noen indianere, sånn sikkert.